Og så skal vi møte Karen Kristine Friele, som mer enn en gang har skapt hissige diskusjoner om de homofiles forhold her i landet. Når du sitter i en såpass utsatt posisjon som det jeg gjør, så må man finne seg i at det blåser på toppene. Vi kan ikke sitte her og ha denne praten uten Kim Friele. Jeg kan ikke være på TV og være meg uten Kim Friele. Min frihet hadde ikke vært her uten Kim Friele. Det var ikke homokamp, det var Kim Frieles kamp. Det var hun som kjempet kampen alene. Helt sinnssykt, altså. Hun dro sablene. En kamp som for Friele startet for godt over 20 år siden, i en tid da svært få våget å stå fram som homofil. Nappetakene har vært mange, kanskje særlig etter at hun tiltrådte stillingen som generalsekretær i forbundet. Jeg tror at generasjonen min, og generasjoner under meg, og også noen generasjoner over meg, er litt for lite takknemlig overfor det hun gjorde og det hun offret for oss. Hvordan har du orket å holde på med dette i alle disse årene? Jeg synes ikke det har vært orkig, jeg. Altså, hun er banebryteren, hun er gudmoren til oss alle skeive der ute, som har gjemt oss inn i skapene og vært livredde for å komme ut. Og homofile har det jo ikke i alle steder i verden like godt som oss. Vi kan bare tenke på Iran, hvor altså homofile i dag myrdes. Hun torde å gå i den kampen, da vi ikke visste at det var en kamp engang. Og jeg møtte da, som inviterte dette møtet. Og det som skjer meg er at jeg får altså da det første jeg får, det er strupetak i det jeg skal gå inn døren. Og alle de her historiene som hun forteller med sånn innlevelse, eller altså når hun forteller om å sitte på den benken og se på folk som går forbi og leter etter tegn, leter etter, er det noen som kanskje er sånn som meg? Selv om jeg gikk gjennom en sånn type prosess mange ti år senere, så kjente jeg meg så igjen i det. Den der lengselen etter å finne noen som var lik en selv. Da. Gud, så flaks vi hadde med Kim Friele. Og at hun var så frekk, vet du. Så deilig frekk og fra Bergen. Dette handler om, du er ikke politiker eller homofil. Du er begge dele, og det er jo helt latterlig når en rikskjendis fra Høyre står frem og sier her og ikke lenger, eller jeg vil ikke snakke homopolitikk. Det har han plikt til. Og hun gikk selvfølgelig til topps. Hun gikk til politikerne. Hun visste veien hun skulle gå. Hun skjønte at det nyttet ikke å tigge ved dørene. Her var det bare å gi full gass. Det som er så kult med henne er at hun unnskyldte seg aldri. I møte med journalister og liksom forundentatte møkka folk, så bare var hun beinhard. Og det er helt rått. Det er enormt det hun har gjort. Det er vanskelig å ikke ta til tårene når man snakker om det, for man blir veldig takknemlig at noen har gått opp veien foran. For meg, blant annet. Altså, den seksuelle lavalderen i Norge har jo vært lik hele veien for homofile og heterofile. Men det har ikke vært noe selvsagt ting. I mange europeiske land så vedtok man en seksuell lavalder som var vesentlig yngre for heterofile enn for homofile. Og selve ideen om det var jo fordi at homofili kunne være smittsomt, og derfor var det viktig at man ikke ble eksponert for homofili i for tidlig alder. Det som er veldig gøy med den teorien er jo at veldig mange menn da gikk rundt og var livredde for at de var så skjøre. Så hvis de så to menn hadde sex, så bare måtte de ha sex med menn de også. Det er ikke sånn at om du gir meg en klem, så blir du homofil. Det hadde det vært så lett. Det har vært ganske mange homser etter hvert, da. Men mange tror det, da. Det er veldig vanlig å få høre det. Det er greit for meg at du har homo bare ikke prøvd det på meg, liksom. Altså, ja, hva får deg til å tro? Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!